God dag. Det norska språket är bägge vanskliga mål till att lära men den mest är viktig. Det är en förutsättning för de av oss som önskar till att gå på arbete i Norge. Varför det är viktigt för oss verkligen till att lära deras språk. Låt oss titta på några exempel som vår lärare språket kunde bli nyttig. Uy, may benta silang dolls. Bilhan mo naman ako, oh. Ba't di ka bumili? Hindi lang alam kong Norwegian eh. Sige na. Unnskyld, hvor mye er det dere eh? Disse kas na denne 20 kroner vert. Oh, magkano daw? 40 kroner daw. Oh, ito. Bilhan mo ko ng 3. Salamat Salamat ha. din. Se, du må lære språket slik andre vil ikke utnytte, det er også du kan kjøpe dine egne dukker. Norsk er nyttig når du trenger til å dra til en restaurant, som i dette scenariet. Uy, Mare. Okay pala mga restaurant dito sa Norway ah. Sabi ko sa'yo eh. Mari, punta lang sa CR. Order mo lang ako ng fried chicken at mango juice. Hoy, sandali. Hindi ako masyado marunong mag-Norwegian. Jeg vil ikke ha... Paano ba ang chicken sa Norwegian ulit? Ano ba mga nakasulat dito sa menu? Di ko magets. Er det noe som du ville like spise? Jeg vil ikke ha chicken og mango juice, please. Dessverre, vi er killing og Magnus saft i dette øyeblikk ikke. Noe ellers ville du like spise? No chicken? Jeg forstår hva du er sier, fru, men vi er ut av killing akkurat nå. Sarap naman umorder. Ah, alam ko na. Kom. Oka, jeg vil være tilbake med din rekkefølge i et par minutter. O ano, Mari, naka-order ka na? Oo, Mare, tapos na. Vær så god, en skrivebrød, et glass øl og en kopp kaffe. O, di ba? May matching blomster pa. Du må lære nye ord slik du ikke alltid vil bestille brød, øl og kaffe for resten av din blir i Norge. Det norske språket kan også være nyttig som middels for chismis her i Filipinenes som i dette scenariet. Si Catherine. Uy, Mare, alam mo ba si Catherine? Shh, Mari, andyan lang siya. Mag-Norwegian na lang tayo para di tayo maintindihan. Ah, oo nga, sige. Likevel hørte jeg fra en venn som han drar at hverdagsdag na til torget til å lete etter gutter. Gear til min kinde, hun daterek to kare, bostet fra hennes kjæreste. Er det slik? Jeg hørte også at hennes bryst er ikke Hallo. Jeg tror at hun kommer over. Unnskyld. Jeg kunne ikke hjelpe, men kunne overhøre hva du var årspråk om meg. Correction. Jeg drar ut hver fredag natt til å lete etter gutter. Daterer jeg 4 karer for øyeblikket, og for din informasjon, mine bryst er virkelige. Du er en slik loser. Dette er bare et vennlig hvis emnet ikke forstår norsk i det hele tatt. Håper at du lærte hvordan viktig vi elsker det norske språket kan være i våre liv. Dette er Mark. Håper at du nøt vår fremstilling, og ha det bra!